Vi i Fjordheim, vi tar ballen. Vi er opptatt av bærekraftmålene i alt vi gjør, hver dag. Men i dag har jeg lyst til å sette fokus på ett område, og det er bærekraftmål nummer 13, som er klimaendring. Vi i Fjordheim, vi reduserer klimautslippene for våre båter hver dag. Vi har nesten halvert halve flåten vår til nytt fra fossilt brensel til eldrift. Slik at det er vårt fokusområde. Jeg sender ballen videre til maritim næring.